Also, jeg skal sige dig, så på vestmiddag der er ikke. Hvorfor ikke? Hæ? Jeg synes det er fint, jeg står der fint med. Bare ikke lær, okay? Nej, jeg er så klart. Det var bare det letste ordet. Åh ja. Kan jeg starte? Nei, vi holder kjeft hvis du skal starte. Dette er fine. Litt sjans neste gang. Hei, mine blå venner. Venner, nå er vi i Italien, disse folka her. Sånn, ja. Hvilke mamma? Hæ? Disse to her, og meg. Ok, så da mamma var så snill og spanderte litt godteri på meg. Så nå skal jeg prøve 5 forskjellige godteri. Ok, hvem skal starte med? Bestemor, hva skal jeg starte med? Smiley! Smiley! Okay. Så eneste grunn til at jeg kjøpte den her, det er fordi boksen er sånn sjokoladegreier, tror jeg. Cookies. Ja, chocolate chip cookies. Ok. Da må jeg teipe sammen, ja. Jeg får ikke opp. Two hours later. Mamma dør. Ok, nå skal den. Ok. Det ser ut som små muffins, egentlig. Små kakemuffins. Takk. Så hun stjeler før jeg får en start en gang. Jeg skal ikke ta før du har spist. Ok. Ok. Så far og kjeksen var mye bedre. Så far og kjeksen hjemme var mye bedre. Er det ikke det? Ja. Hæ? Ja. Ja. Jeg vet det. Det smaker rart. Ja, det var en sånn bra kjøttsmak på. Den her sier folk er god, jeg vet ikke hvorfor. Og jeg liker egentlig ikke pianøster. Så, jeg prøver den da. Det minner meg om den der nøttene dine der, Vestmor. Det lukter som nøttene dine. Ja. Ja, da har vi nøttene dine da. Ja, nøttene dine. Pianister. Og jeg hater pianister. Det var spiselig. Den var spiselig. Ja. Det er sånn piano. Hva var den inne? Pianøtt. Smør. Smør, og så er det sjokolade ut for en del. Det er vel denne her. Jeg kommer til å kaste opp sluttet av denne videoen, tror jeg. Oi, den smelter da.
Det tror jeg. Den her så egentlig veldig god ut. Det er sånn kjeks du får på is og sånt. Er det? Den ser sånn ut. Åh, jeg må ha en drikkelig først. Dette gikk jo som planlagt. Natt. Her er meningen skal jeg sånn. Det ene lag med... Vi jobber for godisen. Ok, så først var den lokket her. Jeg vet ikke hvorfor jeg forklarer dette. Så var den under lokket. Og så var den under der igjen. Og da kan du gå sakene. Det ser ut som veldig mye sjokolade. Det ser ut som nougatter. Coco cream! Coco cream, det er sjokoladekrem eller en. Ah, ja. Det er med innom sjokoladerøyk. Må da. Ja. Jeg kan ikke gjøre det. Det ser ut som sjokoladesigar. Åh, den var god! Jeg tar ikke en til, altså. Mamma, tror du at jeg klarer å ta hele den av munnen? Nei. Det er etter å få beskjed til handlingen til at du har liten kjeften. Så da gjør du ikke det, vet du. Hoppa. Dette får ingen lov til å stille av meg. Det er ikke smaken der. Den kan få halvvei. Fy faen, det gjør jeg, altså. Hvis du ikke kan kjøpe den til meg i morgen. Eller hvis jeg spør veldig pent. Da må du spørre veldig pent. Da må du spørre veldig pent. Jeg spørre pent? Om du får en. Hvorfor skal jeg spørre pent? Ja, men hvis du skal få en, så må du spørre veldig pent. Kan jeg være så snill? Nei, du må gå ned på kne og hele pakka, du. Nei, faen, nå kommer jeg ikke spørre. Den er så gammel. Ja. Hva er det jeg ikke tåler, mamma? Sjokolade. Ja. Og alle disse her er det sjokolade i. Det var bra. Og så må jeg åpne her, da. Er det sånn? Eller, det står 60 ganger, for det er 6 stykker i den. Men, ok. Ok, jeg fikk åpne. IQ-testen min er ferdig. Da skal jeg spise Be Ready. Det var litt borte å si. Be Ready. Ok. Har du noe til Norge? Nei. Vet du hva, jeg er veldig kvalm, og jeg har to til. Åh! Rett før så spiste jeg middag. Og så gikk jeg rett ned på butikken og kjøpte dette her. Så kanskje ikke rart jeg er kvalm. Spiste is og hele pakka.
Det ser ut som egentlig den der Bayon... Hva? Bayon... Bueno. Bueno. Men i ikke sjokolade. Se. Ok. Åh! Det rann sjokolade ut. Det rann sjokolade. Det er... Det er smak som det er, men det er motsatt da. Liksom var litt annerledes. Mm. Sjokoladesmak. Jeg får ikke puste. Jeg har på nesbeil. Ja. Vil du smake, mamma? Ja. Vil du smake? Ja, takk. Kom hit. Du må ikke det. Kom hit. Nei. Kom hit. Fort. Nå er det siste her, så det må smake. Så du ikke spiser den hele, når du ikke liker det, liksom. Det ser litt grovere ut enn Bueno, liksom. Sunnere. Hasvala Edvardos Energetysnea. Energia, energia, si saldus, energetiska, vertiba, energine, verte, drasva, tauki, ribana. Det er litt næringsinnholdet det hele, oh, ja. Hvor mye kalorier er i ting. Åja. Oh, ja. Ups. Piano. Så der. Jeg vet hva det er. Noen som forstår? Ikke heller. Var den god? Mhm. Ikke noe kjempegod? Mhm. Det er sånn som du har i is. Den er kjempegod. Bare til å bli mer sjokolade. Sist, ikke minst. Jeg tåler ikke sjokolade. Milk. Al latte, eller latte i den. Det står al latte. Vaffeletten. Jeg har ikke spist nok vaffel i dag, da. Du har spist pannkaker, ikke vaffler. Nå, altså, isen smaker vaffel. Åja. Eller ikke vaffel, men kjeks. Ja, dette er kjeks, dette også. Ja, men det er kjeks. Luxury wafer, rose of half coated in milk chocolate. Det var meningen å snakke så dårlig, bare sånn by the way, liksom. Hvis du ikke forstod det. Hei! Åja. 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 Jeg har vel ikke siden, da. Så ikke alt lever. Det ser sånn der, da du får få sushi og sånne ting, mamma. Se. Ja, sånn. Sånn der på sushi og sånne sushi ting. Sushi-brett. Ja. Ok, så det er vel sjokoladen din først. Åh, oh, den var god. Åh. Oh. Ok,
Jeg smakte sjokolade og så kjeks igjen. Og jeg må egentlig avslutte nå, fordi at jeg har sånn et budsjett, nei, jeg har sånn et hakk igjen. Så jeg må ha telefonen mitt. Men det beste er den her. This one. Og så elsker jeg emoji-pakka. Men ok, greit, ok, greit, ok. Nå må jeg legge på, hørte du det? Jeg må legge på. Og vi snakkes neste gang. Følg med videre. Se, hva heter det? Vloggene mine, hvis du ikke har gjort det. Og så ses vi igjen en gang. Bye.